Velkommen til Parats julekalender 17. desember. Vi skal tilbake til de tre vise menn, som altså ikke er Halvdan Sivertsen og Lillebjørn Nilsen og han siste. Men de tre vise menn som fulgte julestjernen for å finne den nyfødte Jesus. Men hvilket stjernetegn er Jesus født i, Ulrik? Alternativene er skytten, steinbukken eller det kjente stjernetegnet, maur.